land. Langt fra vårt eget. Et fattig lite land. Og der bodde den familien. De var blant de fattigste av de fattigste. Men de var lykkelige og fattige. For de visste ikke bedre. Familien hadde fire ganske velskapte og fattige sønner. Og en dag fikk de en datter. Hun vokste opp og ble et fattig lite barn. Årene gikk, og dagen kom da datteren fylte 16 fattige år. Og det er på denne dagen at vårt eventyr begynner. Ja. Kjære fattige barnet vårt, du har blitt så stor. Ja, vi vil jo gjerne ha deg her, men din mor har laget matpakke. Din far, han har stjålet disse skoene fra en fattig skomaker. Vær så god. Farvel, livet venter på deg. Alt vil gå bra, skal du se, for... Det er en stor og lykkelig verden. En skoleuniform venter nå. Hør skoleklokka slå. Barna løper i en fight. Bortsett fra deg. Det er en stor og spennende verden, med mange andre land verden rundt. Og her hvor vi bor nå, må du aldri stjele. Da vil du dø. Farvel. Farvel, farvel. Se opp for pedofile da. Mamma, mamma, pappa. Mamma, mamma, pappa, pappa. Mamma, mamma. Nå dro han, og nå dro hun. Men ikke du. Ja. Ja, du får ikke dra, du. Bare kom deg her scenen. Hors, bort nå der. Ja, og sånn gikk det med den stakkars lille jenta, som ikke fikk oppholdstillatelse eller papirene sine i orden, slik som alle de andre flyktningene. Så hun måtte da dra alene mot det kalde, rike landet langt oppe i nord.
Felipe. My mommy always told me, lie. There's a lot you can tell by people by looking at their shoes. Halla, Forrest! Gump! Hva faen har skjedd med deg, ja? Du ser som en jævla kyllinge. Du har et misfoster. Støgging! Ranglebær! Pipestilke! Støgging! Jævla etling! Humlepong! Støgging! We have to run like the wind. My mommy always told me, life is like a box of chocolate. When you eat chocolate, you get fat. And when you get fat, you can't walk. And when you can't walk, you can't get any food. And then you die. That's life, box of chocolate. Dere er spente. Det har vært en lang og vanskelig natt, men nå er de endelig klare, alle tre. Ja, et øyeblikk så skal jeg hente dem. Hei, mamma. Hei, pappa. Hei, Gunnar. Hei, Ragna. Ja, men det ikke den nye guttungen i familien? Ja. Det gutt, eller det gutt? Det gutt. Hei, mamma. Skal du hilse på Wilhelm Kristoffer? Mamma? Er du i veien, Ragne? Ja. Mamma, går det bra? Ja. Gratulerer. Ja. Er det her vi har fått året som største baby? Ja. Det er det verste jeg har sett hverandre drevet med. Det ser ut som et misfoster. Det ser ut som at jeg har lagt hele tredje verdenskrig i trynet på henne. Hvordan kunne du gjøre det? Det kommer til å bli mobba, så den kryper tilbake inn i livmoren din. Ja, det ser jeg det verste jeg har sett. Du, jeg lurte på om det var ungen eller morskake. En 40 gjennom anus. Det ser i hvert fall jævla trangt ut. Det så ut som Shrek. Nei, Gollum. Nei, vet du hva det så ut som? Det så ut som Voldemort med bleie. Jeg gidder faen ikke være beste mamma til det avskummer her. Kom! Ja? Skal få bli min på rektors kontor. Vi lover ikke å gjøre det, jente. Det er jo ikke så farlig. Dere kan jo selv fortelle rektor hva dere har bedrevet med mens resten av klassen har nått. Unnskyld meg, men hva er det egentlig som har skjedd her? Jo, det skal jeg fortelle deg. Nei, de skal fortelle selv. Altså, Kristin og jeg, vi... Kristian og jeg, vi var hjemme hos Kristian i går, og da holdt vi på å runde level 30, men så ble det så sent så vi måtte legge oss. Så da måtte vi bare skulke norsktimen og gå på biblioteket for å runde det. Hva er det egentlig dere prøver å si? Hva er dette level 30 og gaming? Gaming? Gaming, ja. Ja, det er også en måte å si det på. Det er sånn ny sleng, det der greiene der. Akkurat! Så dette level 30
er det sånn ny 69-greie da, eller? Nei, det uendelig med lever. Ja, takk for informasjonen. Men selv om dere runder etter til langt på natt hjemme, så kan dere ikke gjøre det her på skolen. Beklager. Vi lover aldri skulke mer. Vi skal bare gjøre det i friminuttene. Hva? Nei, men hører dere ikke hva vi sier da? Dere kan gjøre det hjemme, men ikke her på skolen. Ja, men jeg fikk jo virus hjemme. Jeg har bare tilgang her. Jeg har vært så dum og åpnet linken, og så spredde det seg til meg også. Ja, men bruker dere ikke beskyttelse da? Jeg vet jo at jeg ikke skal åpne linken. Det var jo ikke med vilje, men det var fordi at jeg... Fordi han sølte på musa mi. Og da kom jeg bort til knappen på musa, og så åpnet linken seg. Virus. Ja, men da må jo dere komme dere til helsesøster. Jeg tror ikke helsesøster har så mye peiling på virus. Nei, noe sånn skal sies ikke helsesøster peiling på noe som helst, egentlig. Nei, det... Burde ikke jobbe her. Nei. Ja. Nei, men dere må bruke beskyttelse. Ja, det var jo ikke meningen, musa mi bare klikket helt. Jeg måtte kjøpe en ny til henne. Og virus eller ikke, så kan vi jo bare bruke backup. Backup? Ja, det er sånn at... Ja, jeg vet godt hva du mener med backup. Men selv om dere absolutt skal gjøre det i toeren, så må dere huske på det. Vi spiller en her, toeren kommer ikke før sommeren. Nei, ærlig talt. Jeg forbyr dere å gjøre dette på skolens område. Hva? Enten det er i timer eller i friminuttene. Men det er urettferdig. Det er jo mange andre som gjør det i friminuttene. Og vi har allerede planlagt å ha et gruppeland med Anna og Carl i Storefri. Vi skal koble oss opp med mange andre også. Flere hundre stykker vi har gledet oss i mange uker. Dere kan ikke forby oss å gjøre det her. Vi har jo rett til å gjøre hva vi vil i friminuttene. Bare fordi dere er sånn gamle og ikke henger med i tiden, så kan ikke dere forby oss å gjøre det. At vi er gamle og ikke henger med i tiden? De mener jeg skal fortelle dere snørunger en ting, jeg og rektor har bedrevet med dette siden ungdomsskolen. Jeg har tatt henne både i eneren og i toeren, så kom ikke her. Hun har ligget og vibrert som et seksorakel foran mine føtter. Vi har hatt lange, heftige netter, hvor vi har rundet det titals ganger. Og ikke kom her og tro at vi ikke har hatt gruppeseks. Da jeg forteller noen den gangen oppe i fjerde etasje med vaktmester på kopimaskinen. Det bare slo meg sånn plutselig at de kanskje tenker på noe annet. Jeg skal aldri bruke den kopimaskinen igjen! Pinsett. Ja, skal vi se. Du, hvor ligger de egentlig? Skal vi se. Går det greit med saks? Nei! Hæ? Jeg fant han! Du fant... Ah, ja. Pasienten mistet blod. Blod? Ja. Å, herre. Vi har en pasient som mistet blod. Vi trenger forsterkninger nå. Hva kan jeg hjelpe med? Som jeg har en pasient som mistet blod. Hold den der grei.
nei, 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 du kan ikke drive med telefon nå. Slapp av, det tid for å be. Hvor sør nå? Jeg tror sør den veien der, siden der Vigelandsparken, og der Stortinget. Ja, tror kan du gjøre i kirka. Jeg må vite. Men det stemmer det, altså. Det den veien. Mm. Det den veien der, ja. Det bare å kjøre på det. Åh, det så spennende med sånne flerkulturelle greier på jobben. Ja, se der. Ja, det bra med å ta armene helt opp. Ja, så tar du det helt ned. Ja, det bra. Kjenner du at du bruker magemusklene nå? Det veldig fint, for nå får du fine magemuskler, vet du. Så du bare tar armene og holder dem sammen opp mot himmelen der, ja. Nå får du også fine ryggmuskler, vet du. Du kjenner at det strammer i ryggpartiet. Så tar du armene opp, og så tar du dem ned. Opp og ned, kom igjen, da fortere. Bestemor mer raskere enn det her. Kom igjen, kom igjen. Opp og ned, kjempebra. Kjempebra, kom igjen. Og så bare skrit ut alle karbohydratene i kroppen din. Bare presse for fine muskler. Kom igjen, bruk hjemme fragman. Kom igjen. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, min bror, dere la på meg på nytt. Hold kjeft, kvinne. Min bror. Min bror. Så skal det ikke være lov for en gammel kvinne å dø i fred lenger. Det helt utrolig. Jeg ikke se. Man må liksom fikse alt selv. Nå vel. Står der og ser ut som lik. Dette helsesystemet. Det suger. Jeg står nå utenfor dette huset her i Moss, som ble bygget i 1893. Oda har bodd der i mange år, men i 2011 så skjedde det noe som gjorde at hun ikke kunne bo her mer. Jeg flyttet hit i 1914. Jeg har alltid bodd alene. Men så en dag så kom det noe. Jeg skjønte ikke hva de ville her. Opplevde du at de ikke ville ha deg her? Absolutt. Det hendte jo at jeg lot dem se meg dersom jeg ville at de, hvis jeg ville at de skulle se at det var meg, at det var jeg som bodde her. Og da begynte de å snakke om meg. Snakke om det? Ja. Baksnakke. Var det de gjorde. Begynte å snakke om at noen skulle komme. Hvem da? Noen andre mennesker. Som kunne hjelpe dem. Var det bare dere? Ja, budsjettkutt. Ja, tungt. De begynte å snakke mye mens de gikk rundt i hele huset. Så du det? Merkverdig. Det har skjedd flere ganger. Jeg er helt sikker på at jeg har noen spøkelser å gjøre. Nei! Og så kom det en merkelig dame. Kan du drite i å plage disse menneskene, så de ikke tror jeg en svindler? Vær så snill. Dra til helvete langt vekk. Ditt lille, ekle, stygge spøkelse. Du er så stygg. Ekkel. Dritt. Faen ta meg. Dra! Dra da!
takk. Tusen, tusen takk. Jeg skjønner godt at dette har vært en traumatisk opplevelse, Oda. Det må ha vært skremmende. Ja. Da tror jeg vi må kutte der. Så forbanna som jeg aldri har vært før. I hele mitt liv har jeg gått rundt og trodd at Sverige har vært billig. Men nå har jeg vært i Latvia et par dager, og det viser seg at latvianske priser er så mye billigere enn Sverige. Det er akkurat som at hele Nordby kjøpesenter har gått sammen til en enhet for å lure meg. Og jeg føler meg så forrått. Jens, ja. Kom her. Mamma, altså, vi har ikke tid til å stoppe, for taxisalsameter bare går og går. Så altså, vi må komme Hvilken oss videre. Hvilken liker du best? Den, men det er ikke viktig å si, for vi må videre. Legg den ned. Hæ? Legg den ned. Nei, altså, jeg legger meg ned. Legg den ned. Legg den ned. Nå må du slutte å nøle så fælt. Det blir så mye tull av det, Jens. Hvem er det som er sjef nå? Er det du, eller er det meg? Det er det jeg lurer på. Sånn, ikke sant? Jeg er minister. Jeg er finansminister. Jeg er sjefen. Jeg har Hakuna Matata til Monopumba. Jeg har løvemanke. Har du løvemanke, kanskje? Nei. Nei, jeg tenkte meg det. Fint, flott. Da tar jeg flyet hjem, ja. Skal du ikke sitte på hjem til Norge? Nei, det er så mye billigere med fly, og så mye billigere. Hei! Bitte lunter! Vet du ikke hvem jeg er? Nei, nei, ikke takk så mye! Boeing 420 til Afrika. Estimert reisetid 18 timer. Vi kommer til å mellomlande i Danmark, så et kort opphold i Østerrike, deretter et døgn i Nordkorea, bensinfylling i Syria, før vi tar et kort stopp i syden. Derfra tar vi en spansken i Frankrike og en fransken i Japan, før vi når vår siste destinasjon, Afrika. Etter take-off vil det forekomme et ekstra gebyr på kroner 500, som går direkte til reisepenger til våre kabinansatte. Det blir også et ekstra gebyr på kroner 200 for de av dere som ikke ønsker å bli kastet ut av flyet. Men først skal vi gjennomgå sikkerhetsrutiner ombord på dette Boeing-flyet. Fest sikkerhetsbeltet og dra stolryggen helt opp. Alle elektroniske elementer kan nå være påskrudd under flyturen. Benytt sjansen til å ringe noen du er glad i. Av sikkerhetsmessige årsaker vil det på våre toaletter være strengt forbudt å røyke og ellers bedrive annen seksuell aktivitet. I dette Boeing 420-flyet finnes det ingen nødutganger. Når en nødsituasjon oppstår, vennligst benytt dere av hjelpemidlet som ligger under deres sete. Skyt deg selv før du skyter ditt barn. Ved trykkfall i kaninen vil det bli utløst fjonge partyhatter som festes godt rundt ditt hode. Ved landing må alle overlevende betale et gebyr på kroner 200. Dette vil gå rett til de norske kaninene satte sitt julebord.
نگاتم صداتم لباتم میخوام برای من بیا تو محلوی من نگاتم میخوام با من صداتم تیکه تیکه کردی دل منو سر به سرم نزا دیگه دیگه میخوام تیکه تیکه بردی دل منو در به درم کردی تو رو تو رو میخوام تیکه تیکه کردی دل منو سر به سرم نزا دیگه دیگه میخوام تیکه تیکه بردی دل منو در به درم کردی تو رو تو رو میخوام Neste. Hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg er egentlig bare her for å spørre om dere har noe som jeg kan sysle med. Noe du kan sysle? Du vil ha en jobb? Ja. Ja, altså, vi har en haug av ledige stillinger. Hva er det du interesserer deg for? Det har seg bare sånn at jeg har blitt litt ufør. Ufør? Alle er jo det. Servitør? Nei, det blir mye for ryggen. Kjøre budbil, da? Nei, jeg kan ikke sitte så mye stille. Lærervikar? Jeg er ikke så veldig begeistret for kids, egentlig. Rørlegger, da? Jeg kan heller ikke så mye om å ligge i rør. Da kan jeg dessverre ikke hjelpe deg. Ja, men det er ikke bare sånn at det går veldig dårlig på den økonomiske fronten for tiden. Ja. Sånn forbrukslån og... Hva? Sånn sett! Hvorfor sa du ikke det med en gang? Så du kan hjelpe meg. Om jeg kan hjelpe deg? Du er jo hos NAV. Ja, jeg er hos NAV. Du er jo hos NAV. Hvor mye kunne du tenke deg i måneden? Kanskje sånn 4-5 tusen. Så la oss si 3 tusen. Ja! Hør her, min gode venn. Om det er penger du ikke har, så er vi her for å hjelpe deg. Ja! Du og jeg, vi kom til å bli beste venner. Ja! Hvis tror vi ikke kan løse alle dine problemer. Nei! Dette kommer til å ordne seg. Ja! Du veiler hvor mye du trenger, og du får utbetalt et fast beløp i måneden. Ja. Stol på oss da! Jeg stol på en gang! Vi er et levende sikkerhetsnett! Hva for Røydis her som et eksempel? Ja, hun hadde ikke levd i dag, hadde ikke vært for oss! Hun bodde på gata! Hun hadde ikke jobb! Hun ruta seg! Hun solgte seg! Hun var et kadaver! Det var ikke så ille! Hun brukte gamle kondomer som bukser! Men de, vi redder henne! Ja, vi skviser bare litt ekstra ut olje på den! Det er mer der det kommer fra! Jeg vil benytte anledningen til å takke ja for all den gode størrelsen jeg har mottatt. Det er innskyldes over alle forventninger. Jeg er rørt i tårene. Tusen takk. Vinden hyler i vinduets rute. Alle er inne. Ingen er ute. Tenk, jeg fikk komme på besøk til deg. Jeg er litt nervøs. Liker du meg? Det sitter så løst. Jeg er klar til å slippe. Men du er jo der, så det tør jeg jo ikke. Vi nipper til rødvin og titter på TV. Det finnes i meg, men du kan ikke se det. Det kiler i magen, og du ser rart på meg. Jeg smiler uskyldig, men vil åpne meg for deg. Alt skyldes den suppen
Jeg spiste forleden. Den plager harmonien, og den dreper gleden. Nå kan det ei vente. Jeg kjenner det kommer. En duft så sterk som en svett varm sommer. Toalettet det venter, men det jo rett ved oss. Du ville jo hørt meg og min rennende analfoss. Jeg griper en pute jeg legger på fanget. Det piper og sildrer bak i det trange. Men lyden blir borte av bråket fra TV-en. Jeg rødmer og svetter og biter i neven. Nesen din strammes mens lukten min gnager. Men heldig for meg, så sa du beklager. Jeg skjønner ikke hvordan vi skal klare å øve til den prøven i morgen. Vi har lekser i både matte, norsk og naturfag. Ja. Det helt utrolig. Lærerne samarbeider ikke i det hele tatt. Nei, jeg vet. Ah, det til å spy, ja. Oh, shit, går det bra med deg? Faen. Jeg beklager. Det bare kom. Det det sykeste jeg har sett. Hørte dere hva jeg sa? Nei. Jeg sa, det til å spy, ja. Og så spøy han i sekken min. Ja, det helt sykt. Du skulle ikke ta så bry deg litt mer om hvordan han har det, da. Jeg kommer ikke over det. Jeg dør av det. Wow. Er hun død? Ja, men fikk dere med dere hva som skjedde nå? Ja, men er hun død? Ja, men hun bare, jeg dør, og så bare... Shhh! Ikke si noen ting. Nei, skjerp dere. Dere, det ikke sånn vi kommer til å dø om jeg bare vil dø. Nei! Nei! Nei, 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 kom tilbake. Unnskyld, jeg mente det ikke. Slutt! Nei, slutt opp! Det ikke gøy, man må ikke tulle med sånt! Skjerp deg! Alle som vet at dette bullshit. Nei, men svarte da, snakker du ikke norsk? Samme her, samme her, samme... Åh, samme seg i da. Ja, jeg hører hva du sier. Samme her, samme her. Ja, men hva er du for noe da? Samme her, si det meg. Ok, hold da, ok, hold da. Samme her, samme her. Helikopter. Samme her, samme her, si. Ballong. Samme her. Hareflass. Samme her. Halsband. Titanic. Men ikke ta det personlig, jeg jævla dårlig til gjette. Ok, ok, greit, greit, ok. Ok. Samme hei. Ikke faen. Ser du ikke hva jeg har? Kom, kom. Sarajni. Det er ikke så langt unna. Kom da. Samme hei. Nei? Rekte, ja. Du var over der. Har du papir, da? Nei. Oppholdstillatelse? Nei.
kommer inn I landet uten oppholdstillatelse? Nei. Det helt riktig! Du har svart riktig på alle tre spørsmålene. Og du vinner oppholdstillatelse I Norge og et pass til verdi av 100 000 kroner. Gratulerer! Velkommen til oss. Velkommen til oss I Nord. I Norge. Landet som flammer I nord Kom til det landet hvor trollene bor Der hvor alle venn med vinteren Gå mot en fremtid du vet du kan få Gå mot en himmel som drømmen kan nå Gå den bratteste vei Der jeg kommer fra Vi har velferd som nesten fungerer Hvis du vil, kan vi sammen dra Kom til det kalde lille land Vår hjerte varmes lette Strøm til vann Og en snekristall av vitt papir Som ikke har makt Jeg har et flott Men har en garde som tramper I takt Kongens datter rå Som I engel kan stå Ingen helser på deg på gata Ikke et ord Du får gå I fred Blir du sulten Kan du få fjola Fiske sulten Da blir det vaktskifte på grensa, så vi tar en 20 minutters pause.